Da prøver vi. Jeg heter Thomas Nilsen, og hyggelig å se både nye og gamle kjente ansikter her. Jeg forvalter First Nordic Eiendom, som vi startet opp 16. mai i fjor. Jeg tenkte ikke på at 17. mai bare var en dato i andre land enn Norge, så du slapp unna barnetog og den type ting. Men vi har i hvert fall kommet godt i gang med fondet, og kan fortelle litt raskt om det. Dette er et aksjefond som består av i dag 12 børsnoterte nordiske selskaper. De selskapene vi eier skal både skape verdier gjennom leieinntekter, men også gjennom utvikling av eiendommene. Så de må oppnå begge to for at det skal være aktuelle for oss å investere i. Det er naturlig å spørre seg hvorfor eiendom, og kanskje spesielt hvorfor eiendom akkurat nå. Er vi ikke på topp av syklusen egentlig? Og så vil jeg egentlig kanskje snu det litt rundt og si at det er kanskje akkurat nå som det er viktig å ha eiendom. For det første så er det en stabil, forutsigbar verdiskapning i de børsnoterte selskapene. Det nordiske markedet er, som Bård har snakket del om, sterkt. Inflasjonsbeskyttelse har vi vært igjennom, og i tillegg så føler vi at den verdiskapningen i selskapene her er lavt prisa, enten du ser på inntekten til selskapene eller gjennom yield-gapet, så får man mye eiendom for pengene faktisk i dag, i motsetning til det mange tenker på. Eiendom gir en god, langsiktig, stabil verdivekst. Vi er aksjonærer i selskapene vi investerer i. Så vi ser på EPS-en, inntjening per aksje, til selskapene som den viktigste indikatoren på verdiskapning og derfor også avkastning. Siden 2006 så har EPS-en til selskapene som vi har investert i, dette utgjør da knappe 80% av det fondet som vi forvalter, som har eksistert så lenge, noen selskaper har kommet til etter det, så har det vokst med over 13%, og legger man til utbytte gjennom perioden, så har det vært over 17% vekst i verdiskapningen siden 2006. Det som også har vært å merke seg med den grafen er at den er bemerkelsesverdig stabil. Eiendommen har klart seg veldig godt gjennom finanskrisen. Det har vært andre uroligheter opp igjennom, og nå er det jo mye snakk om dette viruset, koronaviruset i Asia, som jeg heller ikke tror kommer til å påvirke eiendommene sine avkastning i tiden fremover. Dette er også da før oppskrivninger av eiendom. Vi lever av cashflow, ikke hva selskapene velger å sette av verdier i balansen sin. Det kan de jo i stor grad påvirke selv. Det har ikke så mye med verdiskapning å gjøre. Korrelasjonen mellom eiendomsaksjer og aksjer generelt er 0,6. Sånn at dette gir en reell diversifisering i en portefølje bestående av andre type instrumenter og aksjer. Kom litt inn på etterpå hva vi tror fremover med denne grafen her sånn. Selv om jeg egentlig kanskje kunne tenkt meg å jobbe med syden, så var det Norden vi endte på som vårt geografiske nedslagsfelt. Vi kunne egentlig velge akkurat det vi ville når vi startet fondet i mai i fjor. Men med Norden så får du en nærhet til markedet, til selskapene, også til de regulatoriske. Vi skal ikke lenger enn til Berlin for å se at det nylig ble innført tak på hvilke husleiepriser du kunne ta. Så det at stabilt regulatorisk regime er viktig innenfor eiendom. I tillegg så er det makroøkonomiske bra. Bård var inne på det med befolkningsvekst, som i Norden er på en knapp prosent, som er mye høyere enn Europa og mange andre steder i verden. Samtidig som det er generelt gode økonomier. Kombinerer vi det her litt med den lave ledigheten som vi også har vært inne på, så ser vi at de leieprisene har vokst ganske bra opp igjennom. Et par ting å merke seg her. Ved siden av Spania, da, RF Syden, så er Norden det markedet som har ventet å vokse mest i perioden fra i dag fram til 2023 på leieprisene. I tillegg så tror jeg det er verdt å merke seg når man ser på den grafen her, at de kontraktene som selskapene har, i snitt i vårt fond så er det 5 års kontrakter, så de kontraktene som blir fornyet nå i dag, ble typisk inngått for da i snitt 5 år siden, så i den perioden her sånn. Så det vil si at selv om markedsleien ikke vokser videre, sånn som vi tror de gjør, men hvis de ikke skal gjøre det, så vil likevel
det være en forsinket effekt i regnskapene. Så kontraktene vil bli fornyet på høyere nivåer nå. Det har vært gjort tidligere, som påvirker inntjening til selskapet positivt også fremover. Inflasjonsjustering har vi vært så vidt innom. Kontraktene til selskapene er inflasjonsjustert. Så det gjør at i stedet for at hvis du har pengene i banken eller rentefond, så vil inflasjonen spise opp kjøpekraften din, så vil det her tvert imot da inflasjonen spise opp rentekostnadene til selskapene. Og det er spesielt viktig når rentene er lave, som de er. Det er jo litt sånn at renter skal henge sammen med de andre tingene i økonomien, om det er inflasjon eller vekst. Så det skal, i stedet for at det lånet penger skal gi deg mer risiko, så skal det nøytralisere litt de svingningene man ser i økonomien generelt. Yield-gapet er jo da høyt. Definisjonen på yield-gap er jo totalavkastningen på eiendommene, minus lange renter. Så et lavt yield-gap er høy prising, og et høyt yield-gap er lav prising. Så egentlig så er alt som ligger under grafene, er jo da kontantstrømmen til selskapene etter at de betalte en margin til banken. Og jeg tror også det er verdt å merke seg her, som vi var inne om, at renten i Norge er høyere enn det er i de andre skandinaviske land, eller nordiske land, som gjør at avkastningen utenfor Norge blir høyere. Kommer litt inn på den geografiske eksponeringen vår etterpå. Hvorfor First Nordic Eiendom? For det første, bare lese av disse punktene, for det første så er det en del fordeler med børsnotert eksponering, kommer inn på det. AIF-strukturen, alternativt investeringsfond, er veldig viktig for dette type produkt. Vi får god diversifisering i et fond som vi har. Det er store skalafordeler når du har en viss størrelse i forhold til verdiskapningen du klarer å få til innenfor eiendom. Jeg puslet med dette her en stund fra flere sider av bodere, både som aksjeanalytiker, jobber med prosjekter, begge deler i Pareto, og forvalter Odin sitt eiendomsfond noen år, før jeg begynte i First for et knapt år siden. Så har vi en oversiktlig og transparent måte å ta betalt på, og det viktigste er egentlig at vi er i samme båt. Jeg har selvfølgelig investert i fondet selv, og min bonus er matematisk basert på hvordan fondet gjør, så tro meg, ingenting vil glede meg mer enn at det fondet her skal gjøre det bra også videre fremover. Dette med likvid eksponering er jo viktig, fordi vi oppfordrer folk til å være langsiktig i investeringen hos oss. Samtidig så er det både lov å ombestemme seg, det er gratis, og det er enkelt å både kjøpe og selge andeler, og det gjelder enten man ønsker å vekte seg opp eller ned innenfor eiendom. Norges Bank slo sammen sine eiendomsinvesteringer for noterte og unoterte, som egentlig, som vi ser det, var en erkjennelse av at de børsnoterte selskapene gjorde det kanskje veldig så bra som de gjorde det selv. Den økende trend å gjøre det på den måten her. Jeg har fleksibilitet i måten jeg setter sammen fondet på, fordi hvis vi ser at Helsinki skulle bli dårlig, eller vi ser at kjøpesenter skulle bli bra, eller hva vi ser, så kan vi kjøpe og selge aksjer relativt enkelt, og mye enklere enn det er å skulle kjøpe og selge bygg isolert selv. Selskapene har høy kvalitet og historikk, og det å være børsnotert følger en del strenge krav til rapportering. Hovedstaden ble børsnotert i, tror jeg, 1936, så der har vi ganske bra historikk på de. Og det gjør at vi kan over tid trekke både management og eiendomsporteføljene og verdiskapningen mye bedre over tid enn du kanskje kan på en del andre måter å investere i eiendom på. I tillegg så er det et bredt nok utvalg av selskaper. Bård var jo inne på det litt, sånn jeg har tracket det, så ser vi på 36 mulige selskaper å investere i, som til sammen har knappe 47 millioner kvadratmeter. Så det er nok selskaper til at du får både god diversifisering og høy kvalitet. Men samtidig så må vi gjøre dette på AIF-struktur. Forklare veldig kort, alternativt investeringsfond gjør at vi kan investere i færre selskaper. Vi kan ha mer konsentrert portefølje enn tradisjonelle UCITS-fond her. Og det er faktisk sånn blant de 36 selskapene, så selv om 90% mener at det er bedre enn snittet til å kjøpe, så er det bare 18 av de
36 selskapene som er bedre enn snittet. De 18 andre er dårligere enn snittet. Og med et USITS-mandat så må du, har du typisk over 20, kanskje opp mot 25-30 selskaper i fondet. Og da har du også en del selskaper som er dårligere enn snittet. Så kan man tenke om det er ikke 12 selskaper veldig snevert, og vil ikke det være høy risiko, så ser vi det heller som at hvis, er det best å eie 10 selskaper som er 100 000 kvadratmeter hver, eller er det best å eie ett selskap som er 2 millioner kvadratmeter? Gitt at du ikke har selskapsspesifikk risiko, som høy belåning eller management som skal finne på en tull, så er det selvfølgelig bedre å ha et stort selskap som er godt spredt på ulike sektorer, eller segmenter og ulike geografier, enn å ha mange selskaper. Så det er mange selskaper er ikke noe viktig isolert sett for diversifisering. Derfor så var det når jeg startet i First også en forutsetning at vi skulle gjøre dette på en AIF-struktur, som First er veldig flink til å gjøre, for at hvis vi kunne ta og få all verdiskapningen, men samtidig ikke vanne oss ut. I dag er vi som sagt 12 selskaper, og skulle vi kjøpt et nummer 13, så ville det utvanne kvaliteten på porteføljen uten at det hadde gitt oss noe bedre diversifisering. Så er det også ubehagelig når du sitter og møter folk som kan mye om eiendom, som spør deg hvorfor du investerte det, hvorfor du investerte det. Og da er det ikke noe hyggelig om at enten prøver å snakke seg bort, eller si bare at sånn er det bare, mandatet er sånn. Mandatet er veldig viktig for at vi skal kunne være konsentrert i vår tilnærming til eiendomsinvesteringer. Og dette med kvalitetsforskjellene er jo veldig store innenfor eiendom. Både Sagax og Balder, som er to selskaper vi eier, har steget med rundt 30% hvert år siden begynnelsen av 2007. På den andre siden av skalaen så har du Norwegian Property som har falt i samme perioden, og Citycon har vært mer eller mindre flat. Så det er ikke bare å kjøpe et eiendomsselskap og så regne med at det skal bli bra. Det ligger mye forskjell bak i de ulike eiendomsselskapene og måten de utvikler verdiene sine på, som vi ser. Diversifisering er viktig. Tilsammen i vårt fond så har vi litt under 20 millioner kvadratmeter vi er eksponert mot. Jeg nevnte Balder, og Bård snakket også en del om Balder. Hovedbusinessen til Balder er innenfor bolig, mest i Sverige, men litt i Finland. Det svenske boligmarkedet er litt annerledes enn norske, fordi det er et regulert marked, hyresrettmarkedet. Det betyr at når du leier ut, så får du egentlig halvparten av markedsleie. Så det er en aktiv politikk fra Sverige, fordi folk skal ha råd til å bo. Så fordelen med det er jo at du egentlig ikke har noen form for ledighetsrisiko, for du har jo 100 000 folk som står i kø for å leie leilighet. På negativ siden er det helt opplagt at du får ræva yield når du må leie ut i halv pris, men samtidig så er dette gamle boliger, og når folk da innimellom flytter, som de alt for sjelden gjør, fordi de kanskje får større familie eller andre ting, så går selskapene inn og renoverer leilighetene, så legger parkett, fliser, bader, ventilasjon, branner, relativt enkle ting. Og da får de lov av hyresrettforeningen å sette en høyere leie enn du hadde tidligere. Og investeringen på det, avkastning på den investeringen er veldig god. Så det gir egentlig sånn, det er en veldig fin forretningsmodell da, for disse selskapene. Og det er også et par oppkjøp i det siste med både Victoria Park for et par år siden, Hembla i fjor, som ble overtatt av et tysk selskap til slutt. Innenfor øvrig så er det hotellene til Pandox primært. Pandox er det svenske hotellselskapet som er kontrollert av Christian Ringnes. Hotell er en annen type business som egentlig ikke har noen form for visibilitet. Regner med at det ikke er noen som har booket hotellrom for 2021 enda. Så at der opererer du mer fra dag til dag og måned til måned. Jeg lærte det når jeg jobbet i Pareto, at hvis du skal tjene gode penger, så må du gjøre noe vanskelig, noe som ingen andre klarer. Og det gjelder jo litt innenfor det å drive hotell er vanskelig. Du må få det til, du må være flink til, du må ha kompetanse på, du må sette rette priser, fellesområder, du må ha tilbyen rette totalpakken. For det vi absolutt ikke ønsker i det fondet er sånn, det er selskaper som bare kjøper bygg med statlig motpart og lange kontrakter og slenger beina i bordet og ikke gjør noen ting. Det kan hvem som helst gjøre. Det blir dyrt og det blir dårlig avkastning. Innenfor det øvrige segmentet også så har vi en del sykehus, barnehager, skoler og bygninger med offentlige motparter som ikke er kontor. For at vi er ikke egentlig så immer glad i offentlige motparter, fordi, eller spesielt på kontor da, for det er et generisk produkt, og staten vet veldig godt sin egen verdi.
det vet jeg, skal de gi en 15-årskontrakt, så vet jeg at det er ekstremt attraktivt, og de får de kommer til å få gode betingelser for seg. Eksempelvis sånn som Vinmonopolet her, så betaler de knapt nok leie for å være på et kjøpesenter. Fordi med en gang Vinmonopolet kommer dit, så blir det attraktivt for alle andre på kjøpesenteret. Så vi ønsker jo at de selskapene vi eier skal utvikle eiendommene sine og skape verdier ut av det, og gjøre vanskelige ting, få til vanskelige ting. Så det var litt sånn kort på kontor også. På handel så har vi snakket litt om, jeg tror ikke jeg vet noe bedre enn andre hvordan handel utvikler seg. Det blir sikkert noe som blir bra, og noe som ikke blir fullt så bra. Men vi ønsker ikke å ha så mye eksponering, for vi er veldig usikre på hvordan dette her faktisk kommer til å utvikle seg. Det er primært da litt Atrium Ljungberg i Sverige, og noe sånne type første etasje i kontorbygg som vi har, som ligger innenfor handel. På den andre side så snakker jeg også Bård en del om lager og logistikk, som vi tror også blir veldig bra. Det er bygg med økt etterspørsel, siden vi skal handle på nett, og ting skal gjennom lager og ikke gjennom kjøpesenteret før vi skal hjem. Og så ombestemmer vi oss og sender tilbake, krever masse kompetanse til logistikkselskapene, og ikke minst masse plass, og vi skal ha det kjapt. Veldig bra. Samtidig så er jo lagerbygg sånn eiendomsteknisk ganske enkle, så det krever lite vedlikeholdsinvesteringer å ha lagerbygg. Så der får du automatisk veldig bra avkastning. Det er veldig viktig å ha kontroll på leietagerne, for hvis du mister leietagerne innenfor et lager, så kan plutselig det bygget være verdiløst. Vi ønsker å ha en differensiering og ha selskaper som har stor kompetanse på det, sånn som for eksempel Saga Exponente har. Et annet selskap innenfor lager vi eier er jo Self Storage Group, minilagerselskapet i Norge. Det er det eneste norske selskapet vi eier. Og som dere ser her, så er kun 4% av kvadratmeterne i porteføljen er i Norge. 9% er Finland, 5% Danmark, litt øvrig som er hotellene til Pandox, som er litt i Tyskland, Nederland, Belgia, England og faktisk til Kanada. Og så er det Sagax som har litt lager i Nederland, Frankrike og Spania. Så høres kanskje 76% Sverige litt lite diversert ut, og så blir motspørsmålet da alternativet å ha ett bygg i Oslo, eller er det et globalt eiendomsfond? For det første så er det svenske markedet sterkere, selskapene har lengre historikk, er mer profesjonelle, har høyere kvalitet. Og samtidig så er rentene lavere, og Sverige har jo mange delmarkeder. Vi er ganske stort eksponert i Nord-Sverige gjennom Diös og MP3, som har stor markedsposisjon i de byene de eksponerte. Dette er byer med befolkningsvekst og universitet, så ikke fraflytningsbyer som kanskje enkelte tenker på med Nord-Norge da. I Luleå så er Facebook i gang med den fjerde fasen av datasenteret, sånn, så Teknisk universitet i Luleå. Så det er byer som vokser, og de holder på litt sånn for deg selv. Kjempebra yield. Boligselskapene har dårlig yield, men i Nord-Sverige så har du fortsatt veldig god attraktiv yield. Vi har Skåne, vi har Fabege som Bård nevnte i Stockholm, og Atrium Ljungberg i Stockholm. Vi har en del Göteborg, og så har alle lagerselskapene er liksom stort sett herfra og nedover i Sverige. Det er vareflyten fra Europa kommer inn til regionen vår. Og dette her er egentlig en veldig viktig slide som jeg tror egentlig beskriver veldig mye av hvorfor har verdiskapningen for de selskapene investert i hvert 13-14% og inkludert utbytte over 17% siden 2006. Og det er fordi det er store skalafordeler innenfor eiendom. Det er ikke om å være størst, men det er om å være stor nok til å ha en organisasjon som kan ha egen kompetanse og egen kultur på det drivende. Det er firmaer. Det er ikke bare et bygg som står der og noen har lånt masse penger og ikke bryr seg om det for å lære det forfalle i 15 år. Det er at det skal være en person som tar logoen på brystet og kommer inn og spør hvordan står det til, og trenger det mer plass eller trenger det mindre plass. Så markisa ramler ned, vi setter den opp, null problem. Altså, hvilke firma er det som ikke er fokusert på kundene sine? Det er litt sånne myke faktorer, men det med kunderelasjoner og det å forstå behov til kundene sine er ekstremt viktig for å miste leietakere. Det kan være utrolig dyrt. Leietakere endrer behov. Jeg tror ikke det er noen firmaer som er helt like i dag som de var for 10 år siden, eller kommer til å være om 10 år. Enten så vokser du, eller det motsatte. Du har andre ting som er fokus. Og da er det viktig da, å ha nok bygg til at du kanskje kan tilby noe annet over tid. I tillegg så er det viktig å ha
når du har den forståelsen av hvordan leietagerne utvikler seg, så kanskje det er du selv som har endret behov, og kanskje du må pusse opp bygget ditt, da. Og du vil ikke sende leietageren til konkurrenten, da er det fint å ha et annet bygg i nærheten som de kan bo i mellomtiden. Så dette er en del av den verdiskapningen som gis gjennom å ha en størrelse. Utvikling er helt opplagt fordi selskapene vi er må utvikle seg, og de må få større arealer over tid. Og utvikling kan både være kompetanse til å forstå søknadsprosesser til plan og bygg for å få reseksjonering. Det kan være prosjektgjennomføring. Det kan være få bra avtaler med entreprenører, arkitekter, både på pris og det å ha prosjektgjennomføringskompetanse. Fordi det er ekstremt viktig å utvikle eiendom. Derfor ønsker vi heller ikke at du skal ha masse lange kontrakter, men at kontraktene skal forfalle gradvis. Det er ofte da du kan skape mer verdier ut av byggene dine når du har mulighet til å gjøre noe med dem. Det at du har mange leietagere, sånn som en del av selskapene har, med flere millioner kvadratmeter, er at du har jo ofte store tomter også. Du kan bygge nye bygg, du kan rive ned og bygge på bygg. Du kan kjøpe bygg med ledighet, du kan skape mer verdier ut av det selv, enn det andre kan som ikke har den kundegruppen som du allerede har. Kjempeviktig. Markedsposisjon, litt viktig det også, sånn som for eksempel Olav Thon har en sterk posisjon innenfor kjøpesentermarkedet. Andre selskaper har kanskje sterke geografiske posisjoner som kan gi deg en merverdi. Og i tillegg det med finansiering også, enten det er bankfinansiering som skal være tilgjengelig, du skal ha lang finansiering, så lange kredittider, du skal ha gode terms, det vil si betale lav margin, det kan være hybridkapital, det kan være preferanseaksjer, det kan også være egenkapital. Pandox gjorde en emisjon i fjor høst på 1,5 milliard svenske kroner på en kveld, da de var i sluttforhandling med kjøp av en hotellportefølje i Tyskland. Da får du en større forhandlingsposisjon mot motparten når du vet at du kan fikse finansiering raskt og effektivt, som andre selskaper ikke ville hatt kompetanse til. Kompetanse på transaksjoner kan du bare fortelle masse om. Både gjelder due diligence på leiekontrakter på bygg, du har tilgang, og noen spør deg på en off-market deal, at du er i flyten på det som skjer. Vi ønsker jo egentlig ikke at selskapet skal herje alt for mye, men en del transaksjoner må til for å vokse også. Siste punkt er egentlig det med kapitalallokering er viktig innenfor alle businesser og eiendom også. Så vi ønsker at selskapene våre skal være såpass store at de har flere steder å allokere kapitalen. Som Sagax, som begynte som et svensk lagerselskap, synes at lager i Sverige begynte å bli for dyrt, så de ekspanderte til Finland. Også før prisen har gått opp der, så de ekspanderte til Nederland, Frankrike, og nå i sommer så ekspanderte de også til Spania. Bli flinke på det, de trekker markedet over tid, men du må kunne allokere kapitalen ditt der fornuftig, gjøre at du ikke er støkk med ett segment i en by, og det er fint at du er flinke på det, men da tror vi kapitalallokering som kan skape mer verdier er vanskeligere å gjennomføre. Da tror jeg skal ha fått med mye på den. Den sliden her sånn viser egentlig dette vekst i inntjening til selskapene. Den grønne linja som går her sånn viser hvor mye EPS-en vokser fra samme periode året før. Og den henger selvfølgelig helt hånd i hånd med avkastningen på aksjene. Og hvis du sier det, det er ikke veldig revolusjonære å si at når inntjening per aksje og aksjekurs henger sammen, så er det viktig å analysere hvor kommer egentlig den økte inntjeningen fra. Og det er satt sammen her sånn, eiendom er jo på en måte veldig enkel, for du har antall kvadratmeter, ganger du med pris per kvadratmeter, trekker fra driftskostnadene, trekker fra rentekostnadene, og så har du resultatet så enkelt og så vanskelig. Og det har vært rundt 18% siden 2015, og egentlig vært omtrent det samme også helt siden 2006, men vi har tatt den perioden her sånn fordi her har vi nok selskaper som vi kan få satt sammen en fornuftig sammenstilling på. Det viktigste er den lyseblå som viser antall kvadratmeter som selskapene har. Så antall kvadratmeter først, det må vokse for det driver inntjeningen, så lenge det er lønnsomt selvfølgelig. Ganger du det med leieprisene. Vi så på den sliden i sted, da vi så leieprisene hadde begynt å vokse i 2016-17, så ser vi også det her, at det her begynte da leieprisen, den svarte delen av grafene, å bidra større til verdiskapningen innenfor eiendomsselskapene. Så hvis du får flere kvadratmeter, og så tjener du mer per kvadratmeter, så er det opplagt bra.
Så har du vært flinke på kostnader, eller her sånn mener jeg, på kostnader, og i tillegg så har du hatt elementet av at renten har falt. Lavere renter er jo, det har jeg sagt før, men jeg har tatt feil så langt, er jo ikke et varig fenomen. Rentene kommer til å flate ut, kanskje til og med går opp igjen en gang, hvem vet. Men av den verdiskapningen da, som har skjedd siden 2015, så er det kun 3-4% som kommer fra renter, og en 13% pluss har kommet fra andre underliggende parametre. Og det er det jeg mener med at selskapene har den størrelsen, så får du til, det virker den, så bra, så får du til en lyseblå her sånn, som er den viktigste verdiskaperen, som selskaper som bare kjøper bygg og ikke utvikler det, ikke har muligheten til å få til. Det tror jeg egentlig er det viktigste poenget med hvorfor selskapene i vårt fond gjør det så bra som de gjør det. Siste grafen er egentlig ikke en graf for å fortelle at vi har gjort det bra, men graf for å vise hvordan utviklingen er forskjellig fra eiendomsselskapene og øvrige aksjer. Her sånn, i august-september i fjor så falt fondet vårt med 10% på under 2 uker. Mens aksjemarkedet generelt, den blå er sånn, med nordiske aksjer, steg i samme perioden. Det er fordi her trodde man at vi hadde fått løst handelskrigen med Kina. Folk skulle ut av trygge aksjer som eiendom og inn i risikable aksjer, og rentene gikk opp. Så det var en kapitalflyt ut av eiendom og inn i andre ting som gikk oppover. Så fant man for det første ut etterpå at eiendomsselskapene gjorde det ganske ålreit likevel. Og samtidig så skulle det kanskje bli handelskrig uansett. Så da falt jo markedet tilbake, men så gikk eiendomsaksjene opp. Og sånn kan vi ta trekkere historien på lang sikt. Og du vil se at verdiskapningen over tid er høyere, som også Bård nevnte flere ganger. Du får en reell diversifisering på aksjene, som svinger annerledes enn aksjer generelt. Samtidig så har vi gode utsikter fremover med både leiepriser og marked. Samtidig som vi føler vi får mye verdi for pengene i eiendom nå, og vi ser at den veksten som vi har hatt i det siste kommer til å fortsette i en lang periode til. Så det var egentlig det jeg tenkte jeg skulle avslutte med.